så skal vi se om han er ferdig med maten. Hvis ikke, så han skulle hatt inhalasjon. Jeg har alltid visst at jeg har hatt lyst til å jobbe med mennesker. Jeg valgte jo helsefagarbeider selv om jeg ikke hadde vært i praksis på sykehjem på grunn av korona. Så, og det trives jeg veldig godt med nå, altså. Jeg angrer ikke på det. Hei, da er vi tilbake. Er du sliten i dag? Nei. Men da ser jeg at maten ikke er helt ferdig. Den må vi stoppe. Og du skal få inhalasjon før du skal på trening. Greit? Ja. Men da har jeg ikke det som jeg skal ha her inne. Så jeg lurte på, hvis du gir han 50 med vann, så stopper du sunde maten. Så skal jeg gå og hente inhalasjon, så kommer jeg tilbake. Ja. Første året på skole er da barn og ungdom og helsefag, der du har litt alt. Og så andre året velger du enten barn og ungdom eller helsefag. Da valgte jeg helsefagarbeider. Tredje året velger du om du enten tar påbygg, eller om du vil gå ut i lære. Jeg har aldri vært veldig skoleglad, da. Jeg liker ikke å sitte i ro på skolebenken og sånn, så den opplæringen vi fikk gjennom videregående med at vi har to år på skole, det er jo fortsatt skolearbeid, og du har norsk, og du har matematikk og naturfag, alle de fagene der. Men at du har i tillegg så har du programfagene da, som handler bare om helse. Vi har yrkesfaglig fordyping, og det er mer at man skriver om yrkesfagene og lærer om yrkesfagene, det man skal gjøre i praksis. Og det er jo det faget vi også går i praksis i. Og så har du helsefag, eller helsefremmende, der man også lærer om anatomi og så videre. Og så er det kommunikasjon og samhandling, da. Så du lærer jo mye allerede de to skoleårene du går. Gjennom Helsebergen pleier de å ta inn 10 lærlinger i året. Så det er veldig lite egentlig, lærlinger gjennom Helsebergen. Så det var jo veldig kjekt å komme gjennom det nåløyet. Hvis ikke, så hadde jeg fått læreplass gjennom Bergen kommune. Ja, jeg må bare regne det ut. Du har gitt dem 50, sant? Ja. Du må ha vært lite vekke, og lite udokumentert fravær med tanke på at du skal ut i jobb. Og så har du også litt med karakterer å gjøre, at du har fulgt med på skolen og kan fagstoffet og sånn. Og så personlighet selvfølgelig, for vi kommer inn på intervju hvis du synes det er interessant med søknader og sånne ting. Jeg er trøtt i dag. Er du klar til trening? Prosit! Jeg trenger ikke være redd for å feile, og i hvert fall når jeg har Limo med meg, som er min veileder. Så er jeg jo her for å lære. Sånn er nød, da tar vi på inhalasjonmaske. Sånn. Sånn. Da vi starter. Så den tar ca. 15-20 minutter. Så er vi tilbake igjen. Skal vi sitte på... Jeg gruet meg, siden det første lærlingen. Men jeg er heldig, for hun er sånn interessert selv. Altså, det har mye med hennes innstilling å gjøre. Hun viser jo at hun liker dette her. Du ser det veldig fort, sant? Og hun er interessert, er villig til å være med og lære, sant? Ikke sånn at dette kan jeg. Og hun sitter ikke bare og venter på at hun blir dratt med, sant? Hun er interessert i dette. Veldig fort ser hun folk som ikke har interesse. De gjemmer seg, de er ikke tilgjengelige. Du viser det på kroppsspråket, ikke dette jeg vil. Bare det er jo når du jobber med mennesker, du blir veldig kjent med å lese kroppsspråket. Så jeg lærer jo masse av hun også, for hun har jo vært nyutdannet og nettopp ferdig på skolen. Sant? Så det har kommet nyere ting som jeg ikke har vært borti. Vi utfyller jo hverandre på en god måte. Hun er ny, hun ser det på en annen måte. Så god dialog er viktig å ha. Du blir aldri utlært. God blir du. Du får trygghet i det du gjør. Jo mer du gjør det, jo mer trygg blir du. Men utlært blir du aldri. Altid nye teknikker og sånn som på forflytningskurset. Da. Folk som kanskje har jobbet i helsevesenet i mange år, som da hadde de gjerne ikke like god tiltak for de. Med tanke på forflytning og sånt, da var det liksom løfting, og målet var bare å få pasienten fra det, A til B og sånt. Mens nå skal vi tenke på oss selv, og da har det kommet masse nye måter å forflytte på. Og da er det det å lære de nye tingene, så man blir aldri utlært. Det kommer nye ting hele tiden. 1, 2, 3. Sant.
Og da kan vi stelle, og da trenger vi ikke faktisk å dra frem og tilbake, fordi hun bare snur etter aksel, sitt, sant? Det er ingenting som egentlig må løftes. Skubbe, dra, og en ting til. Skive. Da skiver vi, sant? Da skal vi til limo, så er jeg bare dittet, og hun drar. Sant? Og så bare justerer den. Egentlig ikke lov å bruke den friske siden så veldig aktiv, fordi da blir det den dominerende. Det blir for mye stimuli, sant? Og da tenker de bare på den siden. Men våre mål er jo at de skulle begynt å tenke på den affiserte siden. Det er jo, ja. Så, ja, men da kan vi gå inn til Leifen. Ja. Skal vi se om han er klar? Hallo! Nei, jeg vet ikke helt sikkert om jeg står her. Det som surer mest opp i mitt hoved, det er hvorfor kan jeg bli frisk igjen? Og blir jeg helt frisk igjen? Det er jeg evig takknemlig for at jeg havner her oppe. Det er, uten at jeg kjenner til andre, altså, men jeg har blitt så godt i våre tatt. Det er helt fantastisk. Det er jo det er å skape tillit mellom de ansatte her og meg, og at jeg føler meg trygg. Og det blir ivaretatt på en god måte, altså, at jeg er imøtekommende. At jeg stoler 100% på at alt som blir gjort med meg er riktig og skal få meg frisk igjen. Altså. Det er tungt det der. Det er jo lenge også. De må jo ha et positivt menneskesyn. Når jeg gir noe bra, så får jeg tilbakemelding på det. Sånn at du kan liksom ikke bygge videre på at jeg stubler. Men når jeg klarer å stå på ett bein nå var målet i går å stå på. I dag faktisk 10 sekunder. Men når jeg klarer 7 nå, så er det faktisk ja, men det er bra. Ikke sånn, Søren, du må jo klare 10. Og den opplevelsen har jeg aldri hatt det. Hele tiden jeg får backing, positiv backing. Altså. Fordi at jeg merker at de har det faglige, det har de. Og da er det viktig å få den positive feedbacken. At det er bra det de gir, selv om jeg føler at det er ikke målet der oppe, så er jeg der. Sånn. Målet i dag er at jeg skal stå 10 sekunder på høyre foten. Jeg har klart faktisk 9,82 på mandag. Sånn. Det er så nærmest det går an til å bli. Men når jeg står her selv, så klarer jeg bare 5-6 sekunder. Liksom. Så skal jeg komme videre, så må jeg bygge videre for det som er bra med foten. Og det er liksom ikke lett for meg heller, for jeg skal skynde meg så veldig, veldig, veldig fort. Når jeg kom hit, så sa Limo til meg, ja, her så skal du stå mest med hendene på ryggen. Men vi som har jobbet på sykehjem, jeg har jo veldig lyst til å bare, skal bare hjelpe. Men sant, du må vende deg til at du skal stå med hendene på ryggen. Så skal du hjelpe med det som trengs, så skal du motivere og trygge, sant? Jeg har brukt 3 minutter på å få en knapp. Altså, det gikk jo sånn, sant? Ja. Nå har jeg litt mer kontroll på det, så nå... Å knyte en sko første gangen var jo... Jeg måtte bare lenger vekk første gangen, så måtte jeg ta den igjen etter 3-4 minutter. Det var ikke en sjans. Litt inn i munnen før vi begynner. Jeg lærer bare masse av å se alle disse forskjellige pasientene og de forskjellige tiltakene som skjer rundt pasienten. Nå er jeg satt på bildene. Og derfor har jeg tatt ned hodet her. Så når du svelger noe... Sånn som Einar trenger å øve på svelgingen sin, for eksempel. Og måten de gjør det på lærer jeg masse av, sant? Så det vi skal gjøre nå er at vi skal trene. Nå har vi sett på undersøkelsen at helt tynne drikker vann. Jeg har vært i praksis tidligere på sykehjem, men dette er noe helt annet enn sykehjem. Så dette er rehabilitering. De har en vei å komme seg tilbake igjen til det normale. Sant? Og det skal vi hjelpe dem med. Hva tenker du selv, Eina? Man må bli kjent med hvordan en pasient kommuniserer, og leser på kroppsspråk, og mimikk, og ansiktsuttrykk og øyekontakt. Det ser greit ut. Ja. Nå har jeg vært borti 3 forskjellige pasienter med afasi, så langt. Og alle sammen er vidt forskjellige. Vi får den på lappene først. Det er i hvert fall noe som er veldig givende. Da. Å jobbe med pasientene og se hvor langt de kommer og være med dem på veien.
Hva vil du gjøre nå? Du blir god på ansiktsuttrykket. Sant? Om de har det ondt, om de har det bra, om de blir irritert. Mm. Sant? Øyekontakten. Hva har du lyst til å gjøre nå, Einar? Så det er jo ikke bare selve språket som mangler. Vil du sitte oppe, eller vil du legge deg i sengen? Han kan jo, han viser det på hele kroppen. Om han har det bra eller ikke. Så her blir du i hvert fall, du må bli god på det. Sant? For vi har en del afasi-pasienter. Einar, jeg tenkte at hvis du legger deg opp i sengen, så kan du få resten av sondematen. Så kan du hvile deg til neste timen. Er det en god deal? Ja, da gjør vi det. Men da bruker vi sklibrettet. Er du klar? Jeg skal ikke si ting som er ikke sant. Jeg trekker her litt. Hvordan jeg har begynt i helse. Mm. Det hadde jeg ingen anelse om når jeg begynte. Jeg visste ikke hva det går i. Så alt jeg har lært, det er jeg har fått lært av flinke folk. Mm. Så har jeg lært meg. Første gang, da var jeg på NAV. Etter jeg var her i 7-8 måneder i Norge. Hvis du tar opp foten din, Einar. Da vil du komme ut i arbeidslivet. Så da når du spurte meg hva jeg hadde lyst til å gjøre, for jeg liker det veldig godt å lage mat og være på kjøkkenet. Så fikk jeg plass på en dagsenter på sykehjem. Så tar vi deg frem til sengen. Jeg fikk ikke så mye lov å være på kjøkkenet, for da var det litt sånn trening. For da gikk jeg 2 dager på kurs, og 3 dager i arbeid. Løfter du opp armen? Og da var det sånn at kom deg inn og sitte og prate med brukerne. Da tar vi sklibrettet. For jeg var veldig redd for å snakke. Fremmede kultur, fremmede språk. Han ener, hvis du holder det der. Flott. Så du tør ikke å uttrykke det. Så var det sånn, kanskje jeg sier det feil. Jeg lærte masse av det. Bare ta sengen litt ned. Så da var jeg 6 måneder, så søkte jeg jobb. Altså søkte og søkte. Spurte om de hadde noe jobb til meg. Men jeg visste ikke hva jeg søkte på. Er du klar? Ja, da tar du godt i. Sånn, så teller vi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Flott. Så tar du det litt til, så retter du deg opp i sengen. 1, 2. Flott. Veldig bra. Bra jobbet. Og så første gang når jeg begynte å komme og bli vært med på et rom for å skulle stelle. Og da tenkte jeg, shit, hva har jeg gjort? For jeg visste jo ingenting. Hvordan du skal snakke med en syk pasient eller beboer, for det er jo det de var. Hvordan du skal hjelpe dem i morgenstallet. Sånn. Så må vi bare ta vekk sklibrettet. Jeg hadde jo ikke kunnskap til det. Ja, jeg kan bare holde den litt. Hvis du lener deg litt da, men ja. Sånn. Og det var det som jeg visste ikke hva pleie er. Men så jeg ga meg sjans en dag til. En dag til. Flott. Vil du hente litt papir, Susanne? Det er det jeg sier. Og så tør å satse, og ikke gi seg med det første. Balanse. Og den satsingen har gjort at du blir trygg. Og kjenner deg selv at dette liker jeg. Dette vil jeg gjøre. Vil du tørke deg litt rundt munnen, Einar? Men når jeg jobbet jo der i 5 år, da sa de at de trengte ikke assistenter lenger. De må ha fagbrev. Opp ryggen litt. Og så da tenkte jeg å søke meg på AOF, voksenopplæring. Da kan vi ta av skoene. Jeg var på vei dit, men så fikk jeg en tilbud gjennom kommunen. Klarer du å sparke deg av deg? Siden jeg hadde over 5000 arbeid inn i helsevesenet. Nei, jeg kan hjelpe deg litt. Sånn at da fikk jeg lov å delta på det prosjektet. Første kullet som blir helsefagarbeider, da var jeg med på det. Bare ta opp ryggen din litt, Einar. Så kan vi snu deg. Sånn. Susanne tar overkroppen, jeg tar beina. 1, 2, 3. Ta opp sengen din litt, så retter vi deg litt bedre opp i sengen. I løpet av de 2 årene, det er jo lært masse. For det var jo ikke bare gjøre det,
hvorfor, hva er grunnen du gjør dette her? Gå inn dypt inn i det du gjør hverdagen. Du må rette deg opp i setet, sånn at du kan ta begge kneet her. Så setter du så godt inn. Det kule som jeg gikk med, alle var voksne, uten fagbrev. Men de, siden det var de språk og liksom, selv om de slet litt også, men de hadde mye bedre enn meg. Hvis du bare prøver. Sånn, ja. Jeg klarer å snakke, men å skrive ned alt dette her på liksom, nei, da. Kan komme opp litt, så kan vi ordne puten din. Men du fikk jo sjans for å, hva det heter igjen. Evaluere deg selv, sant? Og si deg så, hvordan du skal gjøre det. Det var jo det beste for meg. Var det litt bedre? Ja. En pute for å støtte under armen. Hadde det vært skriftlig, hadde jeg kanskje ikke vært der i dag. Så. Men som sagt, jeg hadde 17 år på sykehjem. Jeg tar sengen i knekk, Einar, siden du skal få sunde mat. Det som jeg er i dag, har jeg tatt det med meg fra sykehjemmet. Og der har jeg mange rundt meg og lært meg for å bli den jeg er blitt i dag. Så jeg er veldig stolt av det jeg har gjort, gjennomført på sykehjem. Og faktisk, jeg tenkte aldri å bytte jobb. Men så skjebne endret seg. Sånn, det var en telefonsamtale unna, så begynte jeg å søke jobb her. Første søknaden har jeg sendt i løpet av jobbkarrieren. Nei, det går fint. Går det bra? Ja. Da kan vi starte søndematen. Vil du ha et teppe på deg, Einar? Vil du ha et sånt teppe på deg? Jeg har ikke følt meg utenfor et eneste sekund etter jeg begynte. Jeg blir vel tatt imot, og pasientsgruppen er noe helt annet å jobbe med. Dette her er jo rehabilitering, sant? Da vet du at folk kommer seg videre fra de har vært syke. De er her for trening, men på sykehjem er jo hva jeg gjør best mulig for at de skal ha det bra på siste fasen i livet. Ja. Men her er noe annet. Vil du ta opp sengehesten? Sånn. Da skal du få litt vann. Jeg er fornøyd. Jeg har et fagbrev og gjør mitt beste. Så, ja. Jeg lærer noe nytt hver dag. Jeg trenger ikke å sitte på skolebenken for å lære, liksom. Så det er jo, du blir jo aldri utlært i løpet av jobbkarrieren. Aldri. For det er alltid det noe nytt som kommer, så må du bare, ja. Men det kan hende mange unge mennesker sliter med skolegangen også. Så da sitter de hjemme og de vet ikke hva de skal gjøre. Men det er alltid det praktiske, er jo å komme inn og få seg en sjanse for å vise ferdighetene sine, hva de er gode på. Så det er, har det hjulpet mange, kanskje. Det betyr ikke at du ikke fungerer på skolen, du skal ikke fungere i arbeidslivet. De fleste lærer jo mye bedre med tanke på praksis. Den opplæringen jeg får nå med litt teoretisk og mest praktisk fungerer best for veldig, veldig mange, vil jeg tro. Går fint? Det er jo veldig mange av de som valgte å gå ut i lære da, tenker at ja, de skal gå læreperioden og få fagbrevet, og så senere igjen ta påbygg for å så gå på sykepleie eller medisinstudiet da. Men det spørs jo helt hva som skjer når du er ferdig. Jeg har jo ikke lagt noen plan til senere tid, men at det er en mulighet, men også det er masse muligheter innenfor helsefag og utvide det. Og de trenger alltid helsefagarbeidere.